Jeg heter Elin, og jeg er ungdomsbibliotekar på Rælingen bibliotek. Det er juni måned, og juni betyr pride. Pride er en markering som vi har i forbindelse med Stonewall-opprøret som skjedde 28. juni i 1969 i New York City i USA. Det var starten på det som i USA og Vesten er LHBTQ pluss bevegelsen. Jens er forelsket i kompisen sin Niklas, men han er sammen med Gunn. Og Jens synes dette er ganske vanskelig. Han bestemmer seg for at han skal fortelle det til foreldrene sine at han er forelsket i Niklas. Faren tar det helt fint. Moren, som også har en homofil bror som heter Torstein, hun tar det ikke like greit, fordi Torstein har hatt det veldig vanskelig, på grunn av at han er homofil. Jens synes det blir veldig mye styr, så han bestemmer seg for at han vil reise på ferie til onklene sine, Torstein og Phil, som bor på Finnsnes. Jens, han setter seg på motorsykkelen, han bor i Tromsø, og reiser oppover til onklene sine. Og så har vi Edor, som er sammen med Beate. Beate som han har kjent hele livet, og som han har vært forelsket i så lenge han kan huske, og de har vært sammen ganske lenge også. Men ting er ikke så greit med Beate, og det er ikke alt som er så lett for Edor heller. Og så møter Jens og Edor hverandre. Jens er veldig usikker, fordi Edor er jo sammen med Beate. Mens Edor, han skjønner ikke helt disse følelsene han får for Jens. Han liker jo Beate. Og så synes han disse følelsene som han får for Jens, de er ganske skumle. Så en ganske god og spennende bok, og jeg tror mange kan kjenne seg igjen, for det handler jo det om å være forelsket, og skal man tørre å være forelsket den man er forelsket i? En veldig fin bok. Og en annen ting er at hvis du tenker at nei, jeg har ikke så veldig lyst til å lese en roman, så finnes faktisk Nærmere kommer vi ikke som tegneserieroman. Den er kjempefin, med veldig fine illustrasjoner av Anneli Furmark. Boka er jo skrevet av Monica Steinholm. Denne tegneserieromanen har veldig fine illustrasjoner og forteller historien like godt som boka. Den neste boka jeg vil snakke om, den heter Som ild og er skrevet av Sara Løvenstam. Den handler om Anna og Louise, eller Lollo som hun også kalles. Og de møter hverandre for første gang allerede på båten over til den lille øya i skjærgården som de begge skal tilbringe sommeren på. De to jentene, de kommer fra to vidt forskjellige bakgrunner. Anna har en far som egentlig ikke har penger til å bruke på så mye annet enn det aller nødvendigste, og kanskje alkohol. Mens Louise, hun kommer fra en veldig rik familie, og de har i tillegg til å kjøpt dette huset på øya, som kostet noen millioner kroner, så har de også et sommersted i Spania. Louise har i utgangspunktet egentlig ikke vært så veldig interessert til å skulle ut på en øy i den svenske skjærgården, men Anna, hun har vært her hver sommer så lenge hun kan huske. Etter hvert så utvikler disse to jentene med to vidt forskjellige bakgrunn et vennskap, som etter hvert også utvikler seg til å bli noe mer enn bare et vennskap. Mens Anna etter hvert tør å fortelle faren at hun henger med Anna, så tør ikke engang Louise å vedkjenne seg at de er venner. Og det å fortelle familien at hun har følelser for en jente, det tør hun i hvert fall ikke. Det er en veldig sår og fin bok som handler om å være forelsket og om å tørre å være seg selv.
Men også det å kunne finne fellesskap selv om man har to vidt forskjellige bakgrunner. Leons hemmelighet av Tor Frettheim handler om Leon. Han liker egentlig ganske godt å gå på kino, og det gjør han egentlig ingenting å gå på kino alene. Og en dag hvor han skal på kino og ikke har noen å gå på kino med, så møter han en helt vilt fremmed gutt utenfor kino. Og denne gutten, han gir Leon en kinobillett. Så de sitter i kinosalen og ser på filmen. De sier egentlig ikke så veldig mye til hverandre, men under hele forestillingen så kommer albuene deres bort til hverandre. Bortsett fra det, så skjer det egentlig ingenting. Etter kinoen så følger Leon gutten nesten helt hjem. I dagene som følger så finner Leon ut at den gutten som han har truffet, han heter Bendik. Og han oppsøker Bendik i det området hvor han bor. De treffes, og det tar ikke så veldig lang tid før Leon forstår at han er forelsket i Bendik, og ikke bare det, men han forelsker seg i gutter. Etter hvert så innlåder Leon og Bendik et slags forhold, men de tenker at det må de holde hemmelig. Det her er ei bok som handler om det å egentlig tørre å fortelle hvem man er. Den er veldig kort. Den har veldig korte setninger på hver side. Og den er veldig tynn og veldig lettlest. Så hvis du har veldig lyst til å lese ei bok som handler om å være gutt som forelsker seg i gutter, men ikke har lyst til å lese ei veldig lang bok, så kan jeg anbefale den her. Hvis du lyver av Thomas Marco Blatt er ei bok som handler om Clara. Clara er 12 år, og hun liker å spille fotball. Hun har en bestevenn som heter Mathias, og alle tror at hun er forelsket i Mathias. Men det er hun ikke, fordi hun er nemlig forelsket i noen helt annen. Og det tør hun egentlig ikke å fortelle til noen. Mathias og Clara, de er bestevenner, så de blir faktisk sammen da, etter hvert. Men kan man være sammen med noen som man ikke er forelsket i, sånn egentlig? For Clara, hun er nemlig forelsket i Sofie. Sofie bor 2 trapper opp. Hun er tøff, hun har mørke klær og hullete jeans. Og så er hun 2 år eldre enn Sofie. Men de spiller fotball begge to da. Så hvordan er det egentlig da? Tør Clara å fortelle at hun er forelsket i Sofie? Og hva vil skje hvis hun gjør det? Det er en ganske kort og lettlest bok. Den har korte kapitler og er ganske tynn. Så jeg tenker at denne passer kanskje best for de yngste ungdommene. Den siste boka jeg vil snakke om i dag heter Simon og Homo sapiens agendaen og er skrevet av Becky Abertelli. Den handler om Simon som er 16 år og går siste året på high school i USA. Han er med i skolens musical, og han er homofil, men det tør han ikke å fortelle til noen. Han har hverken kommet ut til foreldre eller bestevennene sine. Han sender e-post med en som kaller seg for Blue, som også er homofil, og som heller ikke har kommet ut for noen. Og en dag så kommer en av e-postene til Simon på avveie, og hemmeligheten hans står i fare for å komme i rampelyset. Det er noe han ikke ønsker, og han blir utsatt for, rett og slett, for utpressing. Etter hvert så skjer det en del ting, en del drama, og Simon, han tvinges til å stå frem og si at han er homofil, selv om han egentlig ikke var klar for det. Så denne boka handler om identitet, om å kunne være det man selv ønsker, og om
Det å komme ut på egne vilkår, for det er viktig. Det er en veldig fin bok. Jeg tenker at det kanskje passer for de eldste ungdommene, og den har også blitt filmatisert. Så jeg vil virkelig anbefale den. Jeg kommer til å se filmen, og jeg er veldig spent på hvordan den er i forhold til boka. Det var alt jeg hadde herfra i dag. Så da gjenstår det bare for meg å si at jeg håper at du ble fristet til å lese i hvert fall ei av disse bøkene. Og så vil jeg ønske deg en riktig god Pride-måned.